Jeg våkna og trodde jeg var død, og det ganske spesielt. At du ligger da på et sykehus med hvitt laken rundt senga og ser ut på en kirkegård som er opplyst om natta. Da trodde jeg at jeg var død, men så skjønte jeg at jeg var i livet, for da så jeg fatteren var der. Tor Gotaas, du med i Mammutsalget med din bok Før og etter Wirkola. Og du, Mariann Deila, du har din bok Prosjekt Sterk. Vi skal snakke om bøkene deres snart, men først så skal dere få lov til å anbefale noen av de 800 bøkene som på denne lista. Mariann, du kan få starte. Du har lyst til å snakke om en fagperson og en foredragsholder som du mener flere bør bli kjent med. Ingvar Wilhelmsen, som har to bøker på Mammutsalget nå. Det er jo «Livet er et usikkert prosjekt», og så er det en bok om hypokondri. Og jeg synes jo han er verdt å løfte fram, fordi at han skriver jo om kognitiv terapi, og om altså, hvordan vi mennesker bekymrer oss for utrolig mye. Altså, alt mulig som utenfor vår kontroll, det jo egentlig det aller meste, som han sier. Og så enten det sånn at du har katastrofetanker, eller du redd for å dø, eller du kjenner etter sykdom, eller hva det måtte være, så jo det en bok å lese for, både for å le faktisk, for at han utrolig god til å skrive om det på en humoristisk måte, hvor vi kjenner oss igjen, i tillegg til at han kommer med gode verktøy til hvordan vi alle kan tenke annerledes, eller endre uhensiktsmessige tankemønstre og holdninger til oss selv og verden for å ha det bedre, rett og slett. Har du kjent at livet kan være et usikkert prosjekt? Ja, jeg har faktisk vært død en gang, så jeg vet mye om det. Jeg kjørte på sykkel en gang tirsdag, eller det var 26. august 1991, og ble inn i koma, våkna da etter å ha vært hjertedød. Så jeg har vært død og kommet tilbake, men jeg har ikke vært ordentlig død, for da har jeg ikke, ja, jeg vet mye om det der. Er det noe du tenker mye på? Jeg tenker ikke på nå, men jeg tenkte på da, for jeg fikk jo et traume da, for at jeg våkna og trodde jeg var død, og det ganske spesielt. At du ligger da på et sykehus med hvitt laken rundt senga og ser ut på en kirkegård som opplyst om natta. Da trodde jeg at jeg var død, men så skjønte jeg at jeg var i livet, for da så jeg fatteren var der. Det var et traume jeg hadde i mange år, men det jeg kvitt, heldigvis. Det helt jævlig. Ja, helt jævlig. Så da jeg falt meg, så hjertet sluttet å slå, da fikk jeg sånn sjokk, da hjertesjokk. Altså, jeg har vært på foredrag, men også, men sånn som før jul så skulle jeg til Australia, lang flyreise, reise langt bort fra familien min. Og så kom jeg på flyet, og jeg blir trigget også fordi at jeg skal reise bort fra ungene mine, og da ser jeg for meg begravelsen min, og jeg ser for meg at flyet detter ned, og liksom, altså, alle disse katastrofetankene som dukker opp. Men forskjellen da, jo at nå framfor kanskje for 10 år siden, så kan jeg forholde meg til de tankene som en tanke som kommer og går. At ok, selv om jeg ser disse bildene, så ja, selv om jeg redd for at fly skal dette ned, så detter ikke ned for det. Så kan jeg le litt av det også, ikke sant? Det setter seg ikke i kroppen på samme måten da. Så det er sånn det kommer til nytte i hverdagssituasjoner. Tor, du har lyst å snakke om en forfatter som blant annet skriver om sykling, og som jo også, han jo i din sjanger. Ja, han heter Geir Stian Ulstein, er fra Gjøvik, ung kar, han i 30-årene. Han har skrevet flere bøker om sykling og sykkel, altså sykkelsporten, og en bok om løping i fjor, Mensen Ernst. Han rekonstruerte en løpetur som Mensen Ernst hadde fra Paris til Moskva, eller en del av den, han skulle løpt der på 14 dager, 19 mil om dagen cirka. Han løp noen etapper der og skrev den turen, men i hvert fall de bøkene om sykling. Det ene heter Bakker og berg, er om klatrestrekninger i Norge. Norge er et land fullt av bakker, og det andre heter Monumentene, som er om endagsklassiker i sykkel, sånn som Milan, Sanremo og Flandern rundt, altså de her nede i Europa, for det er jo, de har jo ikke noe skisport her på samme nivå som oss, og de har jo sykkelsporten som, han er inne i den delen av sykling som vi ser på TV da, gjennom Tour de France og andre endagsklassikere. Han er en av de i Norge som kan mest om det der, i hvert fall som skriver bøker. Og han jobber veldig effektivt, han har skrevet mange bøker, over 15 bøker tror jeg, og han er dedikert og er en veldig ordentlig type som fortjener mer flere lesere enn han har, men denne her sykkelfolkloren er nok en mer mannlig historie som kanskje flest menn er interessert i, gutter og menn, og noen damer, så klart.
Vi kan ta og snakke litt om de bøkene som dere har på selve mammutsalget. Og da det din bokprosjekt Sterk. Si litt om selve boka. Ja, altså prosjekt Sterk, det jo en bok for de som mandag etter mandag tenker at nå det slutt. Nå skal jeg begynne å trene eller å spise sånn og sånn. Og så etter ganske kort tid, så av en eller annen grunn, så faller de tilbake i gamle uvaner. Om det tar 5 dager eller 2 dager, men de har gjort det mange ganger. Så den boka her jo skrevet som en mental støtte til de personene, for at de skal gjøre det de egentlig vet bra. Over en lengre periode, det jo 8 uker da. Det en studie som viser at det i snitt tar 62 eller 64 dager, husker ikke, å etablere en ny vane som litt mer enn bare å drikke et glass vann, men som for eksempel å trene. Så det jo det å legge det grunnlaget på de 8 ukene. Da står det her 8 uker til drømmekroppen. Da vil jeg bare presisere at du får ikke nødvendigvis drømmekroppen på 8 uker. Drømmekroppen jo du selv som definerer. Poenget at du legger fundamentet på de 8 ukene til å videreføre de vanene du trenger for å oppnå de helsemålene som du har satt for deg selv. Så det mental verktøy, i tillegg til kostholdsråd og styrketreningsprogram. Kunne det vært noe for deg? Jeg jo nå snart 55 år, og jeg skal ikke si at jeg har alle gode vaner som jeg kan ha, men sånne ting lærte jeg på 70-tallet, da jeg gikk på skolen, da jeg var langrennsløper og av mor og far. Så. Og det han sier der, jeg tenker, altså, det mye av det som poenget, det faktisk å søke litt innover, for det jeg opplever med mange kunder da, det at de hopper på den neste trenden, og de liksom, gang på gang begynner igjen, men når jeg spør en kunde, ok, men har du gått ned i vekt før, for eksempel? Ja. Ja, har du hatt tidligere liv, har du trenet over en lenge periode? Ja. Hva gjorde du da? Altså, ofte har du svaret selv. Det noe med å finne ut av hva funket for meg, ikke sant? Og også sånn som Thor som har finnet sine, det kan vi andre lære, ikke sant? Modellere hva det han gjør, hvordan det han tenker, rundt det å trene og spise, som gjør at det fungerer. Og så ta tedd av det som fungerer for deg selv, da. Hvis du måtte endre en vane nå, hadde du hatt noen sånn klare strategi på hvordan du skulle gjøre det? Da ville jeg bare gjort det. Ferdig med det. I motsetning til samvaret min, som inne i en prosess, så ville jeg gjort det med en gang. Så nei, jeg er nazi der, altså. Hvis jeg skal endre en vane, så må jeg gjøre det. Og hvis ikke jeg klarer det, så... Nei, der jeg helt knallar, altså. Da vil jeg bare endre han på dagen. Jeg har gjort det nå, altså. Samtidig så det nok noe som skjer mellom det når du tar den beslutningen, når du gjør det, som du kanskje ikke nødvendigvis så bevisst på, for du bare gjør det. Men det er noen holdninger og noen måter å tenke på som du har, som kan være lærerikt også for meg og samboeren din og andre, som du gjør. Jeg er nysgjerrig på det, kjenne. Ja, men det vil ligge noe ratio, altså fornuft, da. Det vil ligge noe fornuft bak, for at... Så at jeg har testet egentlig alt. Jeg kan ikke gå inn på det nå, for det har blitt et foredrag på 2 timer. Men jeg har testet så mye, og ikke klart å finne svaret på alt, men finne ting som fungerer da, for i den situasjonen jeg da i. Og jeg klarte jeg trener annerledes nå kanskje enn da jeg var 25 år, og vel trener annerledes når jeg er 65 år enn jeg gjør nå 54 år. Så det har noe med alderen å gjøre også, at jeg tilpasser det. Alderen. I går så var jeg på reise, da fikk jeg ikke trent, men jeg fikk jo gjort litt sånn gymnastikk og sånn, så jeg prøvde å ha en sånn fleksibel vanesyklus da, som i hverdagen, som gjør at det er sånn som jeg vil ha det, da, for at det ingen andre enn meg som definerer hva jeg vil egentlig av sånt. Den beste treningen, vet du hva det er? Den beste treningen, det den du faktisk gjør. Og hopper da. Ja. Det har du også skrevet om. Jeg ble lurt. Det var 2 gamle storhoppere som overtalte meg til å skrive den boka der, før etter Wirkola, for det var jo sånn i Norge. Hvis du går til 1959, da, så var det kanskje 20.000 som hoppet i Oslo. Alle gutter hoppet på ski, veldig mange jenter også, men ikke så lenge. De hoppet ikke så langt, for legerne mente at kvinner kunne ødelegge både hoftene og livmora i nedslag i hopp. Så hvis du skulle føde unger, så kunne du ikke hoppe på ski. Så de sa at jenter skal slutte å hoppe på ski når det kommer til puberteten, for da ødelegger de hoftene. Men det altså en del av norsk kulturarv, før etter Wirkola. Det handler om hoppsporten fra krigen fram til Boklövstilen kom rundt 1990. Så jeg folkemyndighetsgransker, jobber i tradisjonen etter Asbjørnsen og Mo. Mo var prest, Asbjørnsen var forstmann, men jeg jobber i den tradisjonen som en moderne Asbjørnsen og Mo-type, som samler folkeminne og skriver bøker om det, holder foredrag og lager podcast og radio. Så det er mitt bidrag da, til hoppsporten, som jeg ikke er så interessert i, og kan så mye om, men nok til at jeg vil skrive en bok om det.
Det langrenn jeg mest interessert I. Da. Du kan ikke være hoppmosjonist, vet du. Du kan være langrennsmosjonist. Men kan vi tro at toppsporten overlever? Den overlever helt sikkert, men den har blitt veldig liten. Vi vet at I dag så det vel kanskje 300-400 som løser lisens I Norge I år, men Norge fortsatt et land I verden som har flest skihoppere. Det har det alltid vært. Hoppsporten en norsk oppfinnelse, oppstod her på 1800-tallet. Langrenn kanskje en kinesisk eller samisk oppfinnelse, jeg vet ikke, men hoppsporten norsk, det vet vi. Så den vil overleve, men den har jo sin begrensning. Når du hopper 250-150 meter, så det kan ikke bli en allmannsidrett. Langrenn da en del av den norske religionen som kalles å gå på tur. Halvreligion I hvert fall, å gå på tur. Turgång, fjell og sånn, fjell og vidde. Så langrenn vil overleve mer som en tursport, men skihopping mer spektakulært. Og da gladiatorenes sport, de her tøffe gutta og damene som kjører utover store bakker og svever I lufta og lander etter 100, 150 og 200 meter. Så hoppsporten dør ikke, det kan vi... Det vil overleve, men det her da et eksempel på en tid hvor mange flere hoppet I mindre bakker, og hvor det å hoppe på ski var en del av... hvis du var gutt, så hoppet du på ski, og hvis du ikke tørte å hoppe på ski, så var det pudding. På skolen min der jeg gikk, så var det sånn at det var obligatorisk for gutter I storskolen, det var da mellom 4. Og 7. Hoppet på ski, og hvis ikke gjorde det, så skjøv læreren gutten ut av bakken der, for eksempel på at folk har besvimt I overhånd, og læreren skjøv gutten ut, og det skulle vært I dag det. Men sånn var det fram mot cirka 1970, faktisk. Obligatorisk skihopping for gutter over hele Norge stort sett. Til slutt, litt om bokgaver. Det jo mange av oss som sverger for å gi en bok I gave. Marianne, du fant en bok I lista her som du kunne tenke deg å gi til. Ja, og det Snøsøsteren av Maja Lunde og Lisa Ayasato. Illustrerte henne. Førjulsbok. Så det jo å lese et kapittel hver dag fram til jul. Helt fantastisk. Den så vakker og stemningsfull og rørende. Og flott gave til småbarnsforeldre eller besteforeldre da, for å lese for ungene. Og ja, den handler ikke bare om jul, den handler jo om vennskap og familiesamhold og søskenkjærlighet, liv, død, glede, sorg. Altså den bare gikk rett I hjertet. Og du satser på sjanger. Ja, jeg liker jo veldig godt sakprosa, og jeg har lest enormt mye romaner I oppveksten. Jeg leste vel en bok om dagen I mange år, for som guttunger, og jeg leste en roman, eller en sånn detektiv bok om kvelden. Men som voksen så leser jeg mest sakprosa, og jeg gir mange bøker I gave. Jeg gir gaver hvert eneste år I bøker, og det noe eget med å... Jeg liker å lese, ligge I senga og lese, da. Jeg gammeldags leser I senga eller på sofaen, og liker å lese ting som... Om virkeligheten, jeg synes virkeligheten ofte mer fantastisk enn den opptikta virkeligheten, da. Så jeg synes sakprosa veldig fint, men samboeren min da, hun leser bare romaner, så vi har et hus fullt av romanene hennes og sakprosaen min. Så. Men jeg tror boka vil overleve. Da avrunder vi der. Takk skal dere ha.